folk, kjære venner. Det er fantastisk å se at vi fyller Store Torungen nok en gang. Velkommen skal dere være, alle sammen. Det er en stor glede på vegne av Arendalsuka å ønske velkommen til denne samtalen. Denne samtalen kommer vi til å bli klok av, og det derfor vi her. Før jeg ønsker jeg endelig velkommen, så vil jeg si at det en jeg spesielt vil ønske velkommen tilbake på våre scener. Kåre Willoch har vært Arendalsukas beste venn i alle år. I fjor var Kåre Willoch syk. Han tilbake i dag. Kåre Willoch en fabelaktig mann. Han ville vært med oss også i fjor, men har altså vært på våre scener i alle disse årene, og derfor det spesielt hyggelig at Kåre tilbake. Denne samtalen om utenforskap, om alt går galt, går egentlig alt til helvete, eller samtale om selve livet. Denne samtalen kan bare gjennomføres med Anne Grosvold, alle debatters mor, som samtalepartner. Det en stor glede. Ta vel imot Anne Grosvold! Man blir litt skjelven i beina av å se så mye folk, så jeg går og setter meg, og så skal jeg snakke litt. Jeg tenkte, altså, når jeg ser alle dere, så må dere på en måte alle sammen ha hatt en dårlig natt. Så våkner dere i morges, og så tenker dere, går alt i helvete nå? Og så tenker dere, jeg vet ikke, men jeg går i kulturhus, og da får jeg vite det. Så det veldig koselig at alle har hatt mareritt, og alle her. Og så skal ikke jeg si at Øystein Djupedal har rett i at denne samtalen blir dere klokere av, fordi jeg her, men fordi disse menneskene her. Og selv om dere nå har allerede applaudert for Kåre, kan dere ikke gjøre det en gang til, for da kan vi klappe for de andre også. Ved siden av meg, på min høyre side, sitter Hanne Tømta, som sjef for Nationaltheatret. Dette riksadvokat Thor Axel Busch. Og her sitter viseordfører i Oslo, Kamzy Gunaratnam. Vi har fått et stort lerret å leke med, og vi kommer fra fem forskjellige steder i samfunnet. Og for å gjøre det litt enklere for meg selv, så har jeg lyst til å begynne med deg, Kåre Willoch, og spørre deg rett og slett, da du så overskriften og tenkte at vi har en ramme som skal være en halvtime, uformelt, ikke valgkamp. Hva tenkte du var det første du hadde lyst til å snakke om i dag? Det var en lang rekke temaer, men jeg kan kanskje få nevne et som jeg synes fortjener større oppmerksomhet. Det den oppbyggingen av motsetninger mellom muslimer og den vestlige verden. Med påstander og oppfatninger av den muslimske verden, som etter mitt skjønn veldig ofte gale, og minst like viktig, med oppfatninger av oss selv og vår egen historie, og den kristne og vestlige verdens overgrep mot den muslimske verden, som viser at vi burde stryke til historieeksamen alle sammen. Her har vi altså årsaker til et problem som kan bli et verdensproblem, og som blir underbygget av Donald Trump. Merk hans aversjon mot muslimer. Merk vår forestilling om at muslimer en terrorfare for hele den vestlige verden, og den fantastiske evnen til å glemme den vestlige verdens overgrep mot den øvrige verden. Så kommer mitt hovedpoeng.
vi må jo da bygge opp den gjensidige respekt slik at vi unngår denne fare for ganske overflødige motsetninger. Men det altså ytterst alvorlig problem som kan skape en brutalitet og menneskelig ulykke som vi knapt kan forestille oss. Kan jeg få lov å nevne et eksempel på hvor skjevt dette bildet Det var jo helt riktig da en muslimsk terrorist drepte 150 mennesker i Paris, at hele den vestlige verdens ledelse stilte opp for å markere sin forargelse og bekymring over dette. Men det var ingen som tenkte på at denne terrorist var egentlig fra Algerie. Der hadde det vestlige, der hadde det kristne vestlige, siviliserte en menneskehet drept 1 million. Og slik ser det ut fra den siden. De ser våre problemer. Vi ser ikke deres problemer, men skal vi klare å gjenreise tillit på tvers av alle slike religiøse grenser og unngå disse forferdelige motsetninger som kan oppstå hvis man videre underbygger denne motsetningen mellom den muslimske øvrige verden, ja, så får vi et problem. For å si det svært forsiktig, så jeg oppfordrer til at man viser respekt for andres tro, kultur og historie og prøver å se verden fra de andre side. Hvorledes er verden fra deres side? Hvorledes kan vi bygge opp en tillit som hindrer at vi får disse forferdelige ulykker som ellers kan oppstå en slags ny periode med religionskrig? Vi vil ikke ha det. Vi kan unngå det, men da må vi tenke oss om. To viktige stikkord her er jo respekt og historiekunnskap. Og jeg har lyst til å gå til deg, Kamzy. Er du nervøs? Litt. Fordi du har jo levd i et land hvor konflikten var både religiøs, etnisk og politisk, nemlig Sri Lanka, og hvor dere, din familie, måtte rett og slett rømme. Kan ikke du fortelle litt om din historie, hvordan du havna i Harstad, for eksempel? Ja, Hammerfest da. Ja. Ja. Nei, jeg født på Sri Lanka, litt i sør for India. Jeg kom til Norge da jeg var 3 år gammel, og det var et valg foreldrene mine tok. Og den prosessen de da måtte ha gått gjennom før de valgte hvilket land, har vi råd, klarer vi dette, kommer vi oss helt fram, og så videre. Det bare tør jeg ikke å sette meg inn i en gang, men det gjorde jeg etterhvert, og det må ha vært kjempevanskelig. Så kommer vi til Norge, så blir vi bosatt i Hammerfest. Hammerfest, ja. Ja. Ja, for det er så likt Jaffna at det er nesten... Kjempelikt! Det er liksom når du vokser opp med historien om at det finnes natt og dag, og så kommer du til Hammerfest, hvor det er liksom mørkt halve året og lyst andre halve året, så blir det liksom... Dette er ikke jordkloden, liksom. Men uansett, så 2 år senere så finner de ut at... Fordi de tenker at dette skal være midlertidig. De tenker jo at vi vil jo bo på Sri Lanka, men vi vil bo på et fredelig Sri Lanka. Så 2 år etter at vi har bodd oppe i Hammerfest, så får de høre at i Oslo så har de åpnet en tamilskole. Og Kamzy, du må jo lære deg tamilsk, så vi kan flytte tilbake når det blir fred. Så da flytter vi til Oslo, og jeg går på skole 7 dager i uken. I 13 år. Fordi de da ønsker at vi skal være eksemplariske borgere i det norske samfunnet, og det sekundet vi kan reise tilbake til Sri Lanka, da bør vi gjøre det også. Så du har på en måte stått litt i spagat, du har vært i Norge, men har tenkt hele tiden at fremtiden din er i Sri Lanka. Og dette er bare for å beskrive at du vet ikke hva som foregår oppe i huet på folk. Og tamilene som da ranker på topp i alle integreringsbarometere, og ikke både klarer å integrere seg ved at de er sysselsatt, det er få som bruker NAV og så videre, men som samtidig er litt segregert fra det norske samfunnet, på sitt vis, da, fordi jeg er organisert på sin egen måte, det da fører til at man både er integrert ifølge noen, men at man samtidig ikke er fullstendig en del av samfunnet. Og det blir man litt offer for. Og det er jo fordi at det er jo ikke vondt ment fra foreldrene mine side, men de tenker da at vi må klare begge deler. Tamiler er jo veldig godt integrert i det norske samfunnet, en av de gruppene som er best integrert, og det er mange, relativt mange av dere. Men likevel så fortalte du at det kom en rapport som vekket din politiske bevissthet. Den saken som engasjerte meg, og som også beskriver det jeg forteller nå, da, er at i 2006 så kom det en rapport som viste at
Den gruppen som hadde flest selvmordsforsøk I Norge, det var norsk-tamilske jenter. Og da måtte, og det som var fint da, var at tamilene var såpass organisert at man bare mobiliserte til et tettere samarbeid med norsk helsevesen, som da fant ut at dette skyldtes press. Press om å prestere I den norske skolen, og press om å prestere I den tamilske skolen og kulturen. Og, da, og de jentene har jo da følt på det som noe av temaet her I dag, det utenforskapet, at man har ikke hørt ordentlig til I noen av, av kulturene. Ja, det som Karpe rapper, at vi for hvite for den ene gruppen, og for svarte for den andre gruppen. Og så blir det litt sånn. Og der vi jo inne på det som Kåre Willoch sa, det der med en respekt og forståelse for annen kultur, annen religion, annen ideologi. Det, og for å være fortsatt på det litt personlige planet, du har jo kjent på det du også. Riktig nok av fri vilje og ikke som flyktning. Nei, det blir jo veldig forskjellig. Ja. Men det klart at jeg har jo da studert og bodd 5 år I St. Petersburg I Russland. Og det å... rett og slett kjenne på at man egentlig ikke hører til der. Det tror jeg på mange måter har vært en... Altså, det var ikke noe hyggelig, men det en sunn erfaring allikevel. Og det koker jo litt tilbake igjen til det Kåre Willoch innleder med, at vi må være villige til å sette oss inn I andre menneskers liv. Så vi må kunne gå utover oss selv og prøve å forestille oss hvordan det du eller dere har det. Og så lenge vi ikke I stand til det eller har viljen til det, så vil jo motsetningene på en måte bygges opp. Men det jo for eksempel derfor jeg veldig glad for at jeg jobber med teater I dag. Ja. Og at Nationaltheatret bevisste sin rolle I nettopp det å kunne trene empati hos publikum, det at man kan gå inn I andre skjebner, da, om så bare for noen timer en kveld, men forhåpentligvis så skaper det nye tanker om man ser sammenhenger. Ja. Ja, siden du nevnte Russland, kan du få lov å si noen ord om forholdet til Russland, for det et av de andre... Denne scenen din, Kåre Willoch, det bare å Et av de andre problemene som vi må løse hvis vi vil unngå dette stedet som du nevner I foredragsinnbydelsen. Ja. Helvete, tror jeg du Som du ikke vil si. Ja, ja, ja. Ja. Nei, altså, jeg synes Russland et veldig godt eksempel. Her har altså den vestlige verden ganske naturlig rykket østover hele tiden, helt selvfølgelig, frigjort en rekke stater. Men hvis man ser det fra den russiske siden, så altså forholdet at dette Vesten, som flere ganger har invadert Russland, nå kommet stadig nærmere deres kjerneområder, og så slote til å stabilisere seg på en rimelig måte, slik at man kunne få en fredelig løsning. Da begynner Vesten å snakke om å inkludere Ukraina I NATO. Og det betyr at den vestlige verden begynte å snakke om at nå måtte de skaffes anledning til å plassere amerikanske vepnede styrker 450 kilometer fra Moskva. Selvfølgelig kan vi mene at dette burde russerne bare helt I orden, men man måtte da vite, eller I det minste forstå, at det kom til å føre til en eller annen reaksjon. Så det var ikke klokt. Hvis man hadde litt mer arbeid I å sette seg inn I hvorledes verden så ut fra den andre siden, så hadde man forstått at NATO skulle ikke utvikle seg videre østover, så kunne man fått en fredelig løsning. Så gikk det som det gikk. Jeg skal ikke utdype dette forholdet nærmere, men bare forklare som eksempel på at skal man føre en vellykket og fredsutviklende politikk, så man må også prøve å se verden fra den andre siden, og unngå tiltak som virker opplagt støtende eller risikabelt fra den andre siden. Russland et spørsmål, jeg skal ikke gå nærmere inn på Kina. Kina kolossalt interessant. Jeg bare nevner at også I Kina finnes det historiske minner om den vestlige verdens utrolig overgrep, så la oss behandle dem med den respekt de fortjener, og hilse dem velkommen som verdens kommende, en av de viktige makter, og dyrke forståelse, gjensidig respekt, og ikke prøve å skape noe nytt utviklet fiendskap. Det vi ikke interessert I, og det de ikke interessert I. Her veien til fordel for alle parter. Ja.
det så utrolig sentralt nettopp det du sier, fordi at hvis verden skal gå fremover og ikke til helvete, så vi avhengige av den gjensidige respekten, det kultiverte mennesket, klokskapen og evnen til å se ting fra den andre siden. Og fra det storpolitiske så har jeg lyst til å trikke det litt tilbake igjen til deg, Hanne, med å se ting fra en annen side. For du har, det blir litt privat, dere tåler det. Litt Nå jeg veldig usikker på hvor vi skal. For du har en gang fortalt at da du vokste opp så var det en sånn familievenn som kom og spiste hos dere. Jo, jeg måtte jo fortelle det til Riksadvokaten nå for en liten stund siden, og det jo det at jeg har en pappa som nå død, men så var jeg etterforsker, mordetterforsker i Kripos, og som både broren min og moren min og jeg har vært veldig stolt av alltid, og på en måte visst at han var en kjernekar. Og det ser man jo på en måte gjennom et menneskes handlinger og måten man mot andre mennesker, og vi hadde mange slags familievenner, men vi hadde en veldig hyggelig ung mann, da, jeg tipper at han var rundt 30, eller opp mot 30, når han var mye og besøkte oss, og det var sånn, kanskje hver tredje helg, så var denne mannen fra Jæren på helgebesøk, og vi gikk på ski, og vi luftet hunden, og ja, gjorde vanlige familieting med han. Og en ettermiddag hvor vi sitter og spiser middag, så sier broren min, men hvorfor kommer han alltid på besøk til oss? Hvorfor kan ikke vi besøke han? Og så ser jeg at moren og faren min ser på hverandre med to helt forskjellige holdninger, hvor pappa tenker sånn, god idé, og mamma tenker veldig dårlig idé. Men det pappa som vinner den, og så sier han, vet du hva, det skal jeg prøve å høre om vi kanskje kan besøke han. Og så tar han en telefon, og så setter vi oss inn i bilen, broren min og pappa og jeg, og så kjører vi til Ullersmo landsfengsel, og så besøker vi en av de flotteste menneskene i vår barndom. Og han hadde drept fetteren sin i affekt med kniv på Jæren, og det på en måte var lærdommen da, for oss, det jo det at du ikke kan distansere deg fra handlinger, at du faktisk må tørre å ta inn over deg at i en gitt situasjon så kan vi alle utføre både fæle og fine ting, men vi kan ikke på en måte skyve det vekk og si at det ville jeg aldri ha gjort, eller kunne jeg aldri ha gjort. Og det var for meg en sånn livsomveltende erfaring, å bare forstå det rett og slett. Som riksadvokat, dette her nære problemstillinger for deg. Ja, jeg vil gjerne først bekrefte at Hannes pappa var en kjernekar. Jeg har jobbet sammen med og kjente han, en flott etterforsker. Og den respekt og den tillit, forståelse for andres oppfatninger som Kåre Willoch med rette gir uttrykk for på den storpolitiske scene, den prøver vi å ha med oss inn i min lille hverdag, hvor vi skal gjøre ansvar gjeldende på vegne av samfunnet. Vi skal sette inn korrigerende tiltak på uønsket adferd, som man gjerne sier. Og da blir det straffereaksjoner, til dels av mange års fengsel. Men det at vi møter også gjerningspersoner med en viss grad av respekt, ikke bare fordømmelse, at vi prøver å se mennesket bak ugjerningen. Vi skal på ingen måte være naive, men i dette skisma, der skal domstoler og påtalemyndighet operere. Og hvor vellykket det det kan man jo selvfølgelig alltid diskutere, men jeg tenker at vi må ikke bli kyniske, vi må ikke bli følelseskalde. Jeg har vel håndtert da ved mitt kontor samtlige drap begått i Norge, tilnærmet alle i løpet av de siste 30 årene. Det mange skjebner. Det mange skjebner på offersiden i aller, aller høyeste grad, og vi skal ta godt vare på offrene, men vi skal også se gjerningspersonene. Så jeg tenker at det jeg kaller den liberale rettsstat, det en verdi i seg selv, og kan
bidra til, klarer vi å beholde den, som jeg oppfatter som en av mine oppgaver, og bidra til det, at det medvirker til at ikke alt går til, og jeg tør å si det, til helvete. Ja. Men er det da sånn, synes du, at så lenge vi har et demokrati, så er det en garanti for at vi også har en rettsstat? Ja, det et spørsmål som jeg har fundert litt på. For vi snakker jo veldig varmt om demokrati, og så tar vi gjerne med rettsstaten I samme moment, og utvider med menneskerettighetene. Det har vi gjort I vår grunnlov. Grunnlovens paragraf 2 sier akkurat noe om dette. Loven skal ivareta demokratiet, rettsstaten og menneskerettighetene. Og jeg tenker at en rettsstat vil ikke være mulig uten at vi har et demokratisk system I betydning folkestyre, med frie, uavhengige domstoler. Det jo I vår nære sfære, så jo det et problem. Polen har jo iverksatt tiltak for å binde dommerne langt tettere til politikerne, også I enkeltsaker. Så den uavhengighet som dommere skal ha, den uavhengighet som påtalemyndigheten skal ha, den tror jeg forutsetter kloke politikere, og den forutsetter et demokrati. Men hvis vi da tenker oss at demokratiet vil alltid da ivareta rettsstaten, så jeg nok litt mer I tvil. Fordi vi ser, og Kåre Willoch nevnte terror, og det klart, det gjør stort inntrykk på oss. Vi har virkelig kjent på det, noen nærmere enn andre. Og det blir jo da fort et spørsmål, hvordan kan vi beskytte oss mot dette på best mulig måte? Og da virker det som det alminnelige publikum, den alminnelige borger, går veldig langt I å si at la oss få vidtgående tiltak. Vi har ikke noe skjule. Jeg godtar veldig mye. Kom gjerne og se I mine kort om det noe å hente der. Og jeg tror at går vi for langt I den retning med folkets vilje for seg, så vil vi på et eller annet tidspunkt kunne få myndigheter som misbruker den tilliten som ligger der, eller du vil få så vidtgående fullmakter at du på et eller annet tidspunkt utfordrer da det samfunn du skal tjene. Så jeg tror altså at demokratiet per se ikke nødvendigvis vil underbygge Eller det klart det vil underbygge rettsstaten, men det vil ikke være en garantist. Absolutt garantist. Så vi må jobbe, vi må hegne om demokratiet, vi må hegne om rettsstaten, og vi må hegne om menneskerettighetene, og dette må vi jobbe med hele tiden. Men når du... Ja, skal dere få hans kamp for deg? Det veldig rart å være I en setting hvor jeg ber folk applaudere for Norges riksadvokat. Det kjennes veldig rart. Det veldig sjeldent jeg får applaus. Hold meg ikke med, ja. Jeg synes at du har ledet oss over I noe som jeg synes utrolig interessant, og som kan liksom nærme seg dette overvåkingssamfunnet, som jo på en måte det du snakker om med. En generell bevepning av politiet, med at myndighetene skal ha mulighet til å overvåke oss mye mer, ikke be om rettens tillatelse til å avlytte, alt dette her. Og så tenker jeg at de av dere som har opplevd utrolig grusomme, dramatiske ting, kan si du var på Utøya. Har du noen gang etter det tenkt at ja, jeg må ha mye mer politi rundt meg, folk får lov å overvåke meg, jeg har ingenting å skjule, jeg vil inn I det samfunnet som gjør at jeg kan føle meg trygg hele tiden? Nei. Hvorfor ikke det? Ja. Altså, etter 22. juli så var folk veldig fokusert på feil ting. Vi hadde både liksom sånn debatten som var fullstendig feilspor, og så var det veldig mye fokus på hvordan skal vi straffe Anders Behring Breivik. Mens det jeg ville fokusere på var hvordan skaper vi ikke en ny Anders Behring Breivik? Altså, la oss se på oppveksten hans. Hvordan feilet foreldrene? Hvordan feilet barnevernet? Hvordan feilet skolesystemet? Det det jeg vil ha svar på. Men det noe med at
i de situasjonene vi egentlig bør la fornuften seire, så lar vi følelsene ta over. Og det forståelig på en måte. Jeg ville skjønt deg som ung kvinne som har vært på Utøya at du hadde latt følelsene løpe helt løpsk. Hva var det som gjorde at ikke du gikk i den fella? Jeg vet ikke, det kan hende jeg var i sjokk og bare... Ja, dere vet. Men jeg ble spurt av NRK, så du finner det sikkert på teipet sted. 24. juli 2011 så ble jeg spurt. Er du sint på Anders Behring Breivik? Og jeg svarte nei, jeg synes synd på han. Han ble skapt til å bli den han ble på grunn av omgivelsene og miljøet. Jeg tjener ingenting på å være sint på han. Jeg får ikke mine venner tilbake, mine beste venner tilbake. Og det blir ikke ugjort av den grunn. Men vi kan sørge for at dette ikke skjer igjen. Og du... Da tolker jeg deg dit at du helt enig med Traksel i at den liberale rettsstaten det vi skal kjempe for. Ja. Jeg hadde bare lyst til å si forlengelsen av det som hun så smertelig opplevde, så ble det jo veldig mange beslutninger som måtte treffes ganske raskt. Hvordan skulle vi etterforske denne saken? Hvordan skulle vi gjøre åstedsundersøkelser? Skulle vi gjøre det på den måte som Hannes pappa kjente fra tidligere, sånn vi alltid hadde gjort det? Det var folk som var døde hvis pårørende var veldig ivrige på å få de ut. De hadde en tro som tilsa at de skulle være gravlagt innen 24 timer. Altså alle de beslutningene måtte vi ta i løpet av den første weekenden. Og vi prøvde å gjøre det på vår måte, på det vi mente var riktig. Vi prøvde å gi en forklaring på at det slik vi gjør det, og hvorfor vi gjorde det. Og jeg oppfattet at vi fikk altså stor grad av forståelse for det. Og jeg, det jo strålende å høre den type vitnesbyrd som varaordføreren her gir uttrykk for. Men mange kjente jo også på hevn, på følelsen av at her må det virkelig skje noe og noe alvorlig. Så det å få et oppgjør gjennom en rettssak som ble gjennomført etter mitt syn, verdig, ordentlig, og en rettskraftig dom innen 13 måneder, det jeg ganske stolt av å ha medvirket til. Jeg sier ikke at min rolle var stor, men jeg har medvirket til det. Alle som ble berørt, ble beskrevet i tiltalen. Alle skadde kunne se at de var i hvert fall omtalt som gruppevis. De som var hardt skadd var omtalt ved navn. Alle døde var omtalt med navn. Det ble ikke en, hva skal jeg si, en anonym rettsak. Offrene var der hele tiden. Jeg tror at historiens dom vil si at rettsstaten bestod prøven som Breivik satte oss på. Og i dette, ikke sant, du snakker nå som riksadvokat, som den som har forvaltet dette, eller i hvert fall vært med å forvalte det. Og samtidig kan jeg huske at jeg møtte deg mens, i en periode hvor du satt og leste saksdokumentene, og jeg har aldri sett deg så berørt. Nei, altså, det er klart, en sånn sak gjør jo noe med deg til de grader. Og den var jo helt utenfor alle dimensjoner vi kjente. Og jeg sa jo i sted noe om min bakgrunn og hva jeg har jobbet med på livets skyggesider og sett det meste av det. Og det er klart, den ondskap som her ble satt i system, ikke minst da på Utøya, den gjør et voldsomt inntrykk på alle, uansett alder, uansett erfaring. Heldigvis at vi lar oss berøre. Det ville vært... Du er ikke bekymret for at også du har vært følelsesstyrt i din profesjonelle behandling av dette? Det kan tenkes, men vi prøvde å gjøre det vi mente var riktig hele tiden. Jeg deltok ikke i rosetog. Det passet jeg veldig på at jeg ikke skulle gjøre. På samme måte som da en politimann ble skutt under Nokas-ran, og det var alle gikk i tog i Stavanger, så gikk ikke jeg i tog.
Benjamin-saken på Holmlia, alle gikk i tog, jeg gikk ikke i tog, for jeg visste jeg skulle behandle denne saken senere. Jeg prøver å ha en bevisst rolle til det hvertfall, men om jeg lykkes, ja, det jo umulig å vite. Men under Breivik-saken så tenkte jeg opp til flere ganger at jeg var glad for at jeg ikke var helt ny riksadvokat, om jeg kan være så personlig, altså at jeg hadde noe erfaring, det var jeg glad for min egen del. Satt du i retten? Jeg var en del i retten og hørte på, for vi var jo veldig usikre på det med tilregneligheten hans. Var han sinnssyk, eller var han ikke sinnssyk? Mm. Så da satte jeg litt i retten og hørte på de sakkyndige. Mm. Kåre Wilk, har lyst til å gå til deg igjen. Nå har vi hørt to som snakker om den liberale rettsstaten og angsten for dette samfunnet. Hvor uvettige politikere, og nå ser jeg ikke på deg av annen grunn enn at jeg snakker med deg, kanskje kan snevre inn denne friheten vi har og gå til inngripen som gjør at vi blir overvåket. Hva tenker du? Ja, la meg først understreke dette med demokrati og rettsstat. Det vanskelige problemet er jo å beskytte rettighetene til en minoritet, et mindretall som ikke har kraft med representanter i politiske organer og så videre, men som har krav på beskyttelse. Så når det gjelder dette å beskytte oss mot farer og forbrytere og så videre, vi må være klar over at det er vi jo, vi lever i en ganske farlig verden. Og selv om ikke vi direkte har mange fiender i fremmede stater, så kan det godt være at det finnes kretser ute som vil skape spektakel ved å gjøre et eller annet hos oss, skadeverk mot oss. Så vi er nødt til å ha en overvåkningstjeneste og en polititjeneste som gir et effektivt forsvar. Og skal en overvåkningstjeneste, det ubehagelig måtte si det, men skal en overvåkningstjeneste skulle kunne gjøre jobben sin godt nok, så kan man ikke unngå tilfelle hvor overvåkningen rammer folk som helt uskyldige uten at noen... Fordi overvåkningstjenesten en forferdelig vanskelig jobb. Så vi må ikke bli så forarget over slike feiltilfeller av urettmessig overvåkning, at vi unnlater den overvåkning som kan gi oss beskyttelse mot angrep utenfra. Vi må ikke bli naive, er det du sier? Vi må ikke være naive. Men så har jeg lyst til å legge til en merknad. Jeg slår meg litt ned av og til, ser slike tanker om at dette forbryterproblemet, det skal vi løse med strengere straffer. Ja. Ja. USA har jo bruker omtrent like mye penger på fengsler som på forsvar. Og det har ikke hjulpet noe som helst. Så det er en litt for enkel måte å si det på, altså. Selvfølgelig må vi bli beskyttet mot risiko for at folk som ikke har tilstrekkelig selvkontroll, som kan komme til å begå farlige handlinger, at vi møter dem på gaten. Men ellers så synes jeg vårt rettssystem stort sett er tilfredsstillende, og den liberale holdningen er bra. Og så det siste om demokrati. Skal vi sikre oss at vår meningsytringsfrihet og så videre blir respektert, så må vi finne oss i at tullinger får lov å gå på gaten og prekke tull. Nettopp. Lave demonstrasjoner og sånt. Men det er mulig at du nå rører ved et litt betent emne, dette vet jeg ikke, fordi du sier at i USA så har man liksom straffer som helt avsindige. Men vi sitter nå sammen med den mannen i Norge som har kjempet mest for strengere straffer, for eksempel for voldtekter og vold mot kvinner, så jeg vet ikke hvordan du reagerer på det, Willoch sier. Ja, det var ikke det jeg snakket om. Nei, jeg er klar over det. Jeg skulle prøve å erte opp riksadvokaten litt. Jo, men han er jo stort sett ganske ordentlig. Ja. Det er helt riktig. I min karriere så har jeg kjempet nok så aktivt for strengere straffer hva gjelder drap, overgrep mot kvinner, vold mot barn, gjentatt vinningskriminalitet. De områdene pekte seg ganske tidlig ut for meg at vi var nødt til å gjøre noe med. På den tiden var straffen for, i den grad det kan kalles alminnelig, et alminnelig drap på vei ned mot 8 år. Voldtekt ble straffet med 1 år og 9 måneder. Ran av en bank
fikk 3 til 4 år. Jeg synes det var en ubalanse I dette. Og det fikk vi veldig mye gehør for blant politikere. Ikke så mye I Høyesterett. De var veldig forsiktige med å ilegge strengere straffer, men politikerne ga annet sett med regler, slik at nå det blitt betydelig strengere. Det drapet som jeg illustrerte med 8 år, det vil I dag få en 12-13 år. Voldtekt, som var 1 år og 9 måneder, vil gi fort en 5-6 og kanskje 7 års fengsel. Så det mener jeg var helt nødvendig. Det gikk på tillit, det gikk på troverdighet, det elementer av gjengjeldelse I dette som man I og for seg ikke snakker om, men som jeg synes hører med. Det var å ta offerne på alvor, og jeg skammer meg ikke for det. Men det var bakover. Nå jeg I og for seg, I den grad det betyr noe, fornøyd med straffenivået gjennomgående sånn som vi har det. Jeg synes det bra nå, og at vi ikke skal gå videre før vi ser hvordan det virker, det som vi har I gang satt. Det fordi du begynner å bli gammel, tror du? Det kan godt hende, ja. Det kan godt hende, ja. Men da vi jo to som går hånd I hånd, hva gjelder det? Jeg har guslet ikke noe med strafferammer å gjøre, nei. Det har med helt andre rammer å gjøre. Ja. Jeg nemlig akkurat like gamle. Ja. Du noen måneder eldre. Ja. Ok, jeg avbrøt deg. Fordi at du sa, og det har, jeg har lest høringsuttalelsene fra Riksadvokaten. Ja, det kom nå et forslag. Vi har altså 21 år som maksimum, med mindre det da forbrytelse mot menneskeheten, krigsforbrytelser, så det da der det 30 år. Og så ville man at de 21 årene skulle gå opp til 30, og så skulle det bli 40 år fordi vi I dag har 30 for. Og det synes ikke jeg var veldig godt begrunnet. Jeg helt enig med Kåre Willoch at det noen mennesker som ikke kan slippes ut, fordi de så farlige at avveiningen går rett og slett I deres disfavør. De må holdes inne. Men der har vi et system som heter forvaring, som I og for seg slik at den reaksjonen kan forlenges etter, hvis det har vært maksimum 21 år, så kan du få 5 og 5 år av gangen I prinsippet så lenge du lever hvis du farlig nok. Og der det jo en utfordring med å finne ut hvem de farlige, og hvordan vil de oppføre seg når de kommer ut. Jeg tror vi blitt bedre til det, både helsepersonell og fengselsvesen og domstoler på påtalemyndighet. At vi blitt flinkere. Så vi har I og for seg en mekanisme på å ta vare på de farligste, og jeg tenker at nå har vi et straffenivå, altså en straffutmåling, som I og for seg ganske bra etter mitt syn, og la oss nå prøve ut det før vi går videre. Ja. Kan jeg få lov å ta en halvtømme, for nå sitter folk I salen og tenker, de to damene kommer jo aldri til ordet. Og jeg har tenkt I denne sammenhengen når vi snakker om straff, om vi snakker om utenforskap og om respekten for hverandre. Hva tenker du om teatrets rolle I den samfunnsdebatten vi har nå? Du står jo for et teater som veldig allsidig. Fra å spille Ibsen på den tradisjonelle måten, til å gjøre det noe helt annet, til å tøyse og leke med Shakespeare. Det en samfunnsrolle her også? Jeg tenker at Nationaltheatret helt klart har både en samfunnsrolle og et samfunnsansvar. Og det handler jo om vår, motet vårt, da, og evnen vår til å gå inn I historier eller tematikk som vi kanskje I utgangspunktet synes ubehagelig. Men det og, fordre oss selv til å gjøre det, tror jeg nyttig for oss som mennesker, men også nyttig for hele diskusjonen rundt tematikk. Da. Og akkurat nå så jobber vi jo med et vi kan jo si utfordrende stykke på hovedscenen som heter Renset, som skrevet av Sarah Kane, som en
nå dø. Hun tok livet av seg, brittisk dramatiker Sarah Kane. Så en tekst som kanskje på en måte handler om til syvende og sist hvor skjør og vanskelig kjærligheten men måten hun forteller det på, den så drøy og den så krevende at det å bare stå I det og jobbe med det jo noe man egentlig ikke har noe lyst til, men som alle som i produksjonen tvinger seg selv litt til, da, fordi at jeg tror det kan avstedkomme interessante diskusjoner og refleksjoner I etterkant. Så jeg tenker jo at på mange nivåer så har Nationaltheatret en mulighet og anledning, både I, selvfølgelig altså det som ligger helt opp til det vi spiller, men også det at huset midt I sentrum, og vi vet jo nå hvor forfallent det men det skal jo bli rehabilitert. Samtidig så det et lokale og en arena hvor man møtes og snakker sammen og diskuterer. Og det tror jo jeg, vi snakket så vidt med Kamsis da, om på en måte apati, og det at man bare... Man mister liksom troen på at ting kan bli bedre, da, apropos om det går til helvete, unnskyld at jeg sier det, Kåre, eller ikke. Og hvis vi da skal I hvert fall tenke at vi alle jobber for at det ikke skal gå den veien, så tror jeg at det å skape arenaer hvor man må snakke med de som I rommet, og kunne rett og slett stå for det du sier I andre menneskers blikk, det en viktig oppgave for teatret. Og vi jobber jo med demokratiprosjekt for ungdom, som jo skal øke på en måte kunnskapen om de politiske partiene, selvfølgelig. Vi har jo fyrt av gårde en valgkamp nå, men det skal jo også hjelpe en til å forstå at det jeg sier og gjør, det spiller en rolle. Det har en betydning. Ikke på en måte mistroen på individets potensiale, da. Men og jeg, altså for meg så må dine skuespillere bare få lov å øve seg på alle de grusomheter de vil. Ja. Det som sperret for meg, det skal jeg gå og se det? ja. Det litt... på en måte, når vi snakket I sted, så jeg hadde enorm vegring for å lese boken til Åsne Seiersson 22. juli. Og jeg måtte ta meg sammen for å gjøre det. Og jeg, min motivasjon var at jeg... min opplevelse at jeg skylder de foreldrene, eller vennene, eller familien, alle de berørte, for noen timer I mitt liv, og sette meg inn I deres skjebne. Som at jeg bor I dette landet, dette har skjedd her, og det ikke noe poeng å late som det ikke har skjedd. Og tilbake igjen til det Kamsi sier også, at man kan reflektere hvordan hindrer vi det I å skje igjen. Da. Og I så måte så tror jeg jo nettopp det å få unge mennesker ut av kommentarfeltet på nettet og inn I på en måte reelle fysiske møter, der spiller teatret en viktig rolle. Bare en sånn side. Bare en sidereflektion. Kommer det til å komme, tror du, en teaterforestilling om 22. juli? Om ham? Det har jo allerede vært ja, ikke noen. Jo, jeg har vært på Dramatikkens hus. Den har ikke jeg sett, ja vel, ok. Og Christian Lollicke, som regisserte den, han regisserer nå sitt eget stykke på Nationaltheatret, som heter Revolusjon. Og det kommer nå I høst? Det kommer nå I høst. Da ses vi på Nationaltheatret I løpet av høsten. Dette med å orke og tåle, dere to som politikere kan jo heller ikke på en måte verge dere mot livet. Dere må jo også gå inn I det, se hva det se utenforskapet, se de menneskene. Mm. Hvor slitsomt det innimellom? Jeg synes det ikke misforstå meg, men på et vis motiverende. Altså, man jo politiker fordi man tror på politikken. Og for å påvirke politikken så må du forstå hva du driver med. Og jeg bruker veldig mye tid på å snakke med enkeltmennesker om deres historie. Og det noe med å sette ansikt på de sakspapirene vi har på Rådhuset I Oslo, da, for eksempel. Så det mener jeg at det obligatorisk, da, tenker jeg. For politikere å møte mennesker
Så jeg mener det obligatorisk for alle, men særlig I den tillitsvalgte rollen man har, så du ekstra forpliktet til å forstå menneskene bak tallene som vi forholder oss til. Sier varaordføreren I Oslo. Ja. Ja, på dette punkt må jeg få bli litt personlig, for jeg jo ikke helt ung lenger. Og erfarer at hukommelsen under en viss forskyvning. Jeg husker bedre og bedre det som hyggelig, og glemmer mer av det som ikke var det. Så jeg ser med lettelse og glede tilbake på fine minner, og de andre blir skjøvet litt I bakgrunnen. Og så må jeg jo si det at, men det synes jeg viktig, det med publikum klar over, at nesten alle politikere jo idealister og går hardt inn for å gjøre nytte for samfunnet og fortjener en rimelig positiv oppmerksomhet, så driver selv ut politikere, vil jeg bestemt regne som upassende for å si det svært forsiktig. Skal jeg si det personlig, så må jeg si at I min lange politiske karriere så møtte jeg en ubehagelig mann, I 1983, og det viste seg at det var ikke meg, men kona var sur på, så det var. Jeg har veldig lyst til, når du får tid til det, jeg synes det var artig om vi også kunne bruke noen tid på et av tidens store problemstillinger, den nasjonale selvråderetten. Det et ganske betydningsfullt problem globalt. Jeg merker at jeg litt lei meg for at ikke Trygve Slagsvold Vedum her, men og der. Nei, jeg tror jeg kan få dette frem uten at han til stede. Jeg vil bare prøve å forklare dette. Den nasjonale selvråderetten betyr veldig ofte rett til å treffe tiltak til egen fordel. Som gjør større skade I andre land. Vi begrenset I vår handlefrihet når det gjelder å begrense import eller begrense både det ene og det annet I forhold til andre land. Men det jo nettopp for at summen av økonomi og fordeler skal bli størst mulig I hele verden. Og dette historisk betydningsfullt å huske. I mellomkrigstiden så hadde man veldig omfattende nasjonal selvråderett, og det ene landet etter det andre brukte den nasjonale selvråderetten til å støtte og beskytte sitt eget næringsliv på bekostning av alle de andre. Resultatet ble en grusom økonomisk krise, som åpnet for forferdelige politiske konsekvenser. Så dette å tro at man styrker folkenes økonomi og selvstendighet og trygghet ved å bygge ut den nasjonale selvråderetten, ganske betenkelig. Den nasjonale selvråderetten viktig I begrenset omfang. Det gjelder for alle ting, at for meget og for lite forderver alle ting. En uviljen mot å være bundet av internasjonale avtaler altså åpningen til en forferdelig ulykkelig global utvikling. Allermest kan man si risikoen for eksempel hvis USA under Trump skulle dyrke denne nasjonale selvråderetten under hemningsløs mangel på respekt for andre lands interesser, så går det gærent. Så fall nå ikke for fristelsen til å dyrke disse som fremstiller den nasjonale selvråderetten som en ensidig fordeler. Dette at landene respekterer hverandres rettigheter og inngår internasjonale avtaler blir bundet av disse avtalene, selv om de medfører visse ulemper nødvendig fordi fordelene over måte meget større. Så la oss ikke ødelegge den internasjonale rettsorden som etablert gjennom en rekke omfattende internasjonale avtaler. Jeg behøver vel ikke minne om en gang at for eksempel EU og EØS og så videre elementer I dette for å hindre motsetninger mellom stater I Europa. En av de store risikene jo da denne Brexit, som de nu angrer intens på. Og det altså USAs uvilje mot å være bundet med internasjonale avtaler og påfallende, interessant, merkelig at en fremtredende klokskapsmakt som Kina de skjønner nu at verden må være bundet av internasjonale avtaler. La oss den nasjonale veldig bra, men det må ikke overdrives. Vi må respektere de andre.
internationalisering snakker jo Kåre Willoch om. Her du enig I den vurderingen av selvråderetten I forhold til de internasjonale og europeiske avtaler? Ja. Mm. Jeg tror vi skal ikke drive valgkamp her. Nei. Jeg tror Høyre og Arbeiderpartiet alltid har stått sammen der. Såpass kan jeg... Ja, du hørte jeg dessverre ikke hva du sa. Der tror jeg. Der tror jeg Høyre og Arbeiderpartiet ofte har stått sammen. Ja. Mm. Jeg håper Arbeiderpartiet blir der. At de fortsetter å respektere dette. Og det kan nok være enkelt av deres kommende samarbeidspartnere som de da vil få problemer med. Men du kan stole på fremtiden, for hvis du går inn og ser på hvem som stemte på Trump og hvem som stemte for Brexit, så kan du bryte ned på aldersgrupper, og da ser du at de yngste velgerne de stemte mot Trump og mot Brexit. Så du kan stole på min generasjon, Kåre. Ja. Gleder dere. Det veldig hyggelig og interessant for meg å skjønne at jeg på linje med ungdommen. Jeg har lyst til å se litt sånn på trender I tiden. I Norge så vi jo opptatt av at skolen ikke skal skape tapere, vi skal ha flinke folk, universitetene skal være internasjonale spydspisser, og vi skal selvfølgelig vinne alt vi holder på med I idrett. Og så, sikkert fordi jeg har begynt å bli gammel også, så har jeg tenkt liksom, det noe med dyrker vi enerne I litt for stor grad? Det sånn at vi, Norge I ferd med å bli et land der vi glemmer hva gruppearbeid og samarbeid det noen av dere som har... Ja, jeg har veldig lyst til å fortelle. Ja, det har du vel. Nei, for det britiske tidsskrift Economist skrev nettopp en veldig interessant artikkel om dette, hvor du understreket at etter hvert som den enorme veksten I kunnskap skal inkluderes I arbeidslivet og så videre, så blir behovet for utdannelse større og større og større. Og det ikke slik lenger at man som I gamle dager kunne ta en eksamen på universitet og så ferdig med det. I veldig mange yrker man nødt til å ha tilleggsutdannelse, ekstrautdannelse hele tiden for å følge med I den enorme kunnskapsveksten som skjer globalt. En annen side ved denne kunnskapsveksten at de som da ikke klarer å følge med intellektuelt, de får stigende problemer fordi stadig mer arbeidslivet krever stadig mer utdannelse. Og det en veldig interessant, betydningsfull, moralsk, sosial oppgave. Også å sørge for at hele vårt sosiale system blir bygget ut slik at man virkelig gir effektiv hjelp også til dem som har vanskelig for å klare å følge med I disse voldsomt økende krav til intellektuell innsikt. Veldig interessant I Bladet Economist, som som regel skriver gode ting av og til litt på siden for å si det forsiktig. Jeg helt enig med deg, jeg tror kanskje jeg formulerte meg litt feil, men jeg ble litt inspirert etter et... programmet jeg var på I går kveld, hvor jeg snakket med treneren for damelandslaget I håndball, Torir Heigarsson, som dere selvfølgelig alle vet hvem og hvor han snakket om den der enerkulturen som ikke bra. Han sa, det beste jeg vil at mine spillere skal oppleve, det å falle I gledestårer over at en kollega har skåret mål. Vi har spillergrupper, vi har keepergrupper, vi har spissgrupper. Vi nødt til å jobbe I grupper, og han fortalte også at det jo ikke noe hemmelighet, for han gjorde det på et helt åpent seminar. Og han sa at når vi på treningsleire, så setter vi jenter sammen som vi mener har behov for mer kontakt. Det ikke bestevenninnene som kommer på rom. Og det det jeg lurer på, vi... Jobber Norge litt sånn imot Torir her? Dyrker vi... Enerne for mye. It's open. Ja, vær så god. Hvis vi holder oss til sporten, så synes jeg jo sykling en god illustrasjon av dyrkningen av vinnere. De kan jo sitte 8 timer på sykkelsetet, og så det 3 centimeter som skiller himmel og helvete, for å holde meg til tema. Ikke sant? The winner takes it all. Og jeg tror at I et
samfunn, ikke minst i et samfunn som vårt, hvor vi nå har stor grad av ulik sammensetning, til dels ulike forutsetninger, at noe av det aller viktigste, det at alle blir sett. Her jeg, ser du meg? Jeg vil så gjerne bidra, jeg vil få anerkjennelse. Og hvis vi da i for stor grad overfører denne enerdyrkningen, så det jo ikke noe plass til oss andre. Vi blir bare bak der, den gemene hop, og så kanskje vil vi da komme inn for mitt fagfelt for å vise at vi duger til noe, skal få raske penger på annen måte, hva det måtte være. Så jeg tror dette et stort, krevende spørsmål som vi bør ha adskillig bevissthet om. Og jeg skal ikke gå for langt i det, men vår oppgave jo, som jeg nevnte i stad, for den myndighet jeg leder, påtalemyndigheten, å bringe folk inn for domstolene hvis de har gjort noe galt. Og da mener vi at de har gjort noe galt, at vi kan bevise det, og sånn sett ser saken ut med våre øyne. Og så det domstolen som bestemmer, og vi må da godta. Vi kan anke, men godta domstolens resultat, ikke sant? Det systemet. Og jeg livredd for at mine folk skal få en slags sånn resultatforventning, altså at det må bli sånn som vi har ment, ellers så det en katastrofe. Så jeg snakker nå veldig mye om innsatsforpliktelse, til mine folk. Så skal ikke det, kommer du helt sikkert til å si, at det bare for å dekke over dårlig arbeid? Ja. Ja, det ikke det jeg snakker om. Men vi må altså godta system, selvfølgelig. Andre har den endelige beslutningsmyndighet. Vi gjør så godt vi kan. Vi har en god innsats, og så får resultatet bli deretter. Og så lever vi godt med det. Som det du sier vi gjør så godt som vi kan, og så dyrker vi ikke vinnerskallene for enhver pris. Nei, jeg tror det et feilspor, så jeg synes at den islandske håndballtrener, det ikke noe rart i det gode i ballspill, har uttalt seg klokt, sånn som du gjengir det. Men da må jeg spørre deg, teaterverdenen, det noe man dyrker, så det enerne? Ja. Altså, det kan ikke ha vært helt lett å være kvinnelig skuespiller samtidig med Wenche Foss. Nei, sikkert ikke med Åse By heller. Eller med Åse By, eller Lille Bilipsen, eller ja. Ja. Nei, men jeg tror når jeg begynte på Nasjonalteatret, på det første ensemblemøtet jeg hadde, så sa Kim Haugen at det vi håper skal skje nå, det at vi skal gå fra å være solister til å bli et ensemble. Og det tenker jeg på en måte i tråd med det vi diskuterer nå, at behovet for samspill og behovet for å på en måte vite at du gjør meg bedre, altså vi blir det en og en, vi en og en, men sammen vi noe mer. Mm. Og det tror jeg på en måte, det kjenner vi på som mennesker. Jeg har også lyst til at naboen min skal være bittelitt rann og hyggeligere mot meg enn han faktisk altså for da blir det jo litt grann hyggeligere å komme i oppgangen. Altså vi jo egentlig bare ute etter det limet da, oss imellom, og det tror jeg at det ikke nødvendigvis at det har med meg å gjøre, men det har kanskje med tiden å gjøre. Men jeg mener at ensemblet på Nasjonalteatret i større grad et ensemble nå, at man kan se i forestillingene hvor de lever, at de et band. De jobber sammen, og det forskjellig fra hvordan det var før. Ja, for vet du hva? Og det har jeg også tenkt, og jeg har tenkt også, uten at jeg har snakket med deg om det, at det må være en del av din sånn lederfilosofi, fordi jeg kan flere navn på mange flere skuespillere som jobber på Nasjonalteatret nå enn jeg kunne den gangen Tora for Wenche styrte der, ikke sant? men i politikk da, altså jeg må gå til deg Kamzy først, og så skal jeg høre med vår tidligere statsminister etterpå. I politikk jo denne enertenkningen ganske viktig. I hvert fall sånn som vi som står utenfor tenker om dere, så både driver dere med litt manipulering og litt intriger, og dere krangler, for dere skal opp og frem. Altså, jeg mener jo alle skal med. Nei. Folk, jeg husker, jeg skal ikke si navn, men jeg husker en AUF-er sa at politikken Paradise Hotel bare verre.
Og da måtte jeg si nei, nå overdriver du. Nei, jeg tror at folk I politikken av ulike årsaker. Og så mener jeg oppriktig at hvis man har et genuint engasjement, dette høres ganske sykt naivt ut, men jeg mener det. Hvis man har et oppriktig engasjement, så blir man ikke... Man blir ikke avsporet av unødvendige faktorer, da, tenker jeg. Nei. Og hvis man har et mål om å gjøre verden til et bedre sted, for det er basic målet, uansett hvor hårdt det er, så klarer man det gradvis. Hvis det det som målet, og du har dine gode intensjoner, og du har dine gode tiltak bygget på kunnskap og empiri, så klarer du det. Men så bare liksom I forlengelse av det også, du snakket om, at det handler ikke bare om å komme sammen, men vi må sørge for at det også ulike mennesker som kommer sammen. Vi alle del av et fellesskap på flere nivåer, men ofte vi del av et fellesskap hvor vi kan se på sidemannen og si du ligner på meg, så vi har det bra. Da jeg begynte på videregående, da kom jeg fra liksom den tjukkeste Groruddals ungdomsskolen, med mange mennesker med flerkulturell bakgrunn og litt ulik sosial bakgrunn. Og så begynte jeg på videregående på Oslo Handelsgymnasium. Og dit kunne jeg søke meg til, fordi jeg hadde karakterer til det. Og jeg tenkte bare, å, bra skole, god utdanning, dette liker vi. Og så kom jeg dit. Så sitter det en hvit etnisk norsk gutt fra Midtstuen. Og for de av dere som ikke kjenner Oslo, Midtstuen da rett ved Holmgålen. Og han spør, så hvor du fra? Og jeg bare, fra Grorud. Og hans oppfølgingsspørsmål var, åja, må du bære på pistol der du kommer fra? Og poenget var, når jeg gjenfortalte denne historien, så har de fleste blitt sånn, sa ikke det liksom, og slo du til ham, og altså, det litt oppfølgingsspørsmålet jeg får. Men poenget at han hadde en oppvekst som førte til at han hadde de fordommene han hadde. Det en grunn til at han stilte det spørsmålet. Jeg tror ikke han syntes det var gøy å sitte med et helt nytt menneske og stille det spørsmålet, men det var oppriktig det han trodde. Så jeg tenker at liksom mer, altså jeg tror vi alle snakker om å komme sammen, men jeg tror vi må I større grad snakke om at vi må være flere ulike mennesker som kommer sammen. For det det som motvirker fordommer, segregering og disse polariserende debattene, tror jeg. Odd Børresen sa en gang, alle mennesker har fordommer. Det kultiverte mennesket vet å undertrykke dem. Det ganske bra sagt. Enere, dyrking av enere I politikken, Kåre Willa. Altså, som statsminister så du selvfølgelig ener. Men du er jo også gruppeleder, teamleder. Du skal ha et kollegium til å jobbe sammen. Ja, du har så veldig rett. Må man ikke bilde seg inn at noe enkelt menneske kan få full oversikt over alle de oppgaver som skal løses I det offentlige? Det jo nødt til å trekke på kunnskap fra veldig mange mennesker, ulike mennesker som du sier. Kunnskapsnivået kan ikke være, det blir summen av kunnskap fra enkeltindivider på forskjellige fagområder. Så man må stimulere alle til å komme med sine synspunkter, slik at det teamet som helhet kan nå frem til de gode beslutninger bygget på summen av kunnskap I mange ulike hjerner. Og som jeg får legge til, det en del av mitt foredrag om ledelse, dette her. Folk må ha anledning til å si noe dumt. For hvis de ikke har anledning til å si noe dumt, så risikerer man at de lar være å si noe klokt, men frykt for at det kanskje ikke så klokt. Man må ha et team hvor man viser respekt for hverandre og forstår at beslutningene skal bygge på en sum av hjernekraft fra mange hjerner, og ikke forsøk på å bygge på kraften I en hjerne. Det jo for så vidt en del diktaturers store ulykke etter noen tid. At lederen tror at han selv kan allting, og så går han I gang og skulle avgjøre allting selv, og så går det alldeles gærent. Så dette altså også I Norge regjeringsledere og andres kunst. Få de andre til å komme alle sine ideer, og for å få det til, så må du få en del av den positive oppmerksomhet som følger med slik klokskap. Så dette generelt ledelse, det veldig viktig politikk, og så har jeg lyst til å legge til. Jeg synes at norske folk har fått veldig mange gode politikere.
at de blir utsatt for skikane og så videre, det ikke til å unngå, men vær oppmerksom på det, kjære velgere, at de dere velger stort sett opptatt av å gjøre det beste for folk flest og for dere selv, og vær ikke bare sure, men vis positiv oppmerksomhet. Vel, nå skal man ikke la seg kremme av disse her sosiale medier, det de kaller, for det der slipper jo tullinger til ubegrenset. Man må ikke ta det alt for alvorlig. Også bare en liten, bitteliten merknad til. Det gjelder for så vidt den politiske debatt. Om når en eller annen politiker skulle komme med en uheldig merknad, eller en litt uheldig uttalelse, eller begynne om å slikke noen, og så videre, må da ikke holde på å krangle om sånne enkelt uttalelser, men prøve å nå frem til hva er det vedkommende mener. Er det til beste for fellesskapet, eller er det ikke til beste for fellesskapet? Men stort sett synes jeg, det kan være litt naiv som man kanskje blir når man blir eldre, skjønt jeg tror ikke det. Jeg synes norsk politikk stort sett fungerer bra. Det var flere ting jeg hadde lyst til å gripe fat i, men jeg skal avstå. Men du leder oss igjen, synes jeg, over i et nytt og interessant tema, og det er liksom den mørke virkeligheten som eksisterer i kommentarfeltene. Og kommentarfeltene er jo nå i ferd med å nesten bli en maktfaktor. Du er vel ikke på... Nytt, sånn har det vært i 100 år. Nei, det at kommentatorer, kritikken og så videre påvirker politikken, det ikke noe nytt, og det ikke noe verre nå enn det var før. Jo, det er vel i hvert fall litt annerledes, nå skal ikke du og jeg kjegle, men det er vel i hvert fall litt annerledes, fordi at tidligere så kom kommentarene ikke så raskt, og ikke fra så mange. Nei. Nå utsettes folk for skikane i løpet av sekunder og minutter på Facebook i tusentall. Ja, ja. Du har jo opplevet det. Jeg trekker tilbake min kritiske merknad. Tusen takk. Du har opplevd det, og jeg har opplevd det. Og det er sånn at når du ser det raset av hatske meldinger, så blir du lurt til å tro et øyeblikk at det er den hele virkeligheten. Siden temaet går alltid helvetes, og jeg vil svare nei på det, så vil jeg bare starte i den andre enden. Ofte når vi snakker om sosiale medier, da, som dette da liksom er tema under, så har vi ofte fokusert på det mørke nettet, vi har ofte fokusert på alle disse rebellene i kjellerlighetene sine, og så videre, så synes jeg vi glemmer alle de mulighetene sosiale medier har skapt. For eksempel så er det mange flere som slipper til i det offentlige ordskiftet i dag. Og de fleste bloggere og spaltister hos de største avisene i dag, de startet med en lengre Facebook-oppdatering. Og det er folk jeg tror i utgangspunktet aldri hadde blitt, liksom, folk som skriver kronikker og fine kommentarer i dag, som er så opplysende for mange av oss, hvis ikke de hadde hatt den lave terskelen inn i mediebildet. Så liksom, vi må ikke glemme at det er liksom mange muligheter der. Når det er sagt, så er det en gang slik at dessverre så er det de onde kreftene som dominerer, og det er en grunn til at man kaller det mørke nettet, de onde kreftene som dominerer det mørke nettet. Altså jeg husker jeg var så heldig å bli valgt som varaordfører i Oslo, og en god venn av meg lagde et collage av kommentarene på nettet, og bare de negative kommentarene, bare for å vise liksom, hva er dette her liksom, og alt fra liksom, er hun muslim, er hun, skal hun forsøple rådhuset, og så videre. Og jeg tenker, og det vi snakket om det i sted, jeg tenker at vår tids største trussel, det er ikke Trump, det er apatien. Fordi vi som er fornuftige, reflekterte mennesker, vi tar ikke nok til motmæle. Og jeg tror vi selv kan telle flere ganger at vi daglig, ukentlig, ignorerer ting, fordi det er for vondt og forkastelig å forholde seg til. Så jeg tenker liksom, ja, det er et mørkt nett der, men det er også vårt ansvar å belyse de sidene. Men orker du da å gå inn og svare på skikanøse meldinger om deg, som er usaklige, som handler om alt fra din etnisitet til utseende? Jeg orker ikke det. Jeg orker ikke å gå inn og når folk skriver ditt grisetryne, gå hjem, så tenker jeg, vet du hva, det må de bare få igjen. Altså, når jeg har tid, så har jeg en aktivitet jeg synes er kjempegøy. Og det er å
spørre folk om skilder. Det kjempegøy. Hvis dere setter dere ned på det mørke nettet og spør folk hvor har du dette fra? At det ingenting som frustrerer dem mer. Altså spør hvor har du dette fra? Hvor har du lest det? Hvilken bok det dette fortelles? Og da det veldig lite vi kan vise til. Og det der jeg mener at vi må bruke kunnskapen til å beseire dem, for det setter de ut av spill. Jeg hadde bare lyst til å legge til at det mørke nettet stiller jo politiet og påtalemyndighet overfor noen store utfordringer. For det jo deler av dette som det bør tas fatt i straffsakssammenheng. Vi skal på ingen måte være politi som passer på adjektivene, det ikke det jeg sier. Men det foregår jo en god del kriminalitet der som det bør utvilsomt reageres mye bedre mot. Der har vi en betydelig oppgave å gjøre. Det det ingen som helst tvil om. Men du på sosiale medier? Nei, det har jeg valgt som en egen beskyttelse, ja. Feiging. Ja. Du på sosiale medier? Nei, jeg skal jo ikke velges til noen ting, så jeg kan ikke ta med seg. Nei, men vi får jo en del innspill, da, for å kalle det på den måten, til teatret. Både med hva vi setter opp og hvordan og hvem som med og alt dette her. Og vi svarer jo på alt. Og vi hadde en utrolig herlig rasende dame som skrev en lang mail til meg, og da sånn i 12-tiden på kvelden etter en nekrolog om en skuespiller som jo hadde spilt eksepsjonelt mange roller, og i denne nekrologen så hadde da vi lagt vekt på noen av dem, og da fikk hun tenning, hun 84 år på Sankthanshaugen, og skrev liksom, jeg synes stort sett at du gjør en god jobb, men nå må jeg si fra, fordi han spilte jo ikke skule i Kongsemnerne. Han spilte bispe, hva heter han igjen? Niklas eller noe? Ja. Og det var jo en eventyrlig oppsetning, og jeg så den flere ganger og sånn og sånn og sånn. Og så ringte jeg henne, jeg så ikke den på kvelden, men jeg så den tidlig om morgenen, og så tok jeg bare på opplysningen navn og adresse, og så ringte jeg henne, og så sa jeg, hei, hei, det du som har skrevet en elektronisk post til meg? Og da ble hun, ja, det var det. Og så sa jeg, jeg forstår på en måte nå at du har blitt veldig rasende. Og la meg begynne et sted. Du har helt rett. Men jeg har også helt rett. Fordi han har spilt i den forestillingen to ganger. Den ene gangen i den rollen når du så det, og den andre, den jeg nevner. Men nå skal jeg lære deg noe veldig gøy. For du har jo åpenbart datamaskin og alt. Nå skal jeg lære deg hvordan du går inn på Nationalteatrets arkiv og søker opp alle skuespill og alle roller. Så etter det så var vi jo vel forlikte, men ordlyden og språket på en måte i den e-posten, det var ikke egnet til vennlighet sånn i det store, men det hjelper jo å prate med folk. Når åremålet ditt går ut, kan ikke du begynne hos meg å ringe til de som Men jeg prøver å få en syl i vær igjen, for både du og Kamsi og i og for seg Trangse snakker nå om raseriutbrudd, men som har et visst snev av saklighet. Jeg snakker litt om skikanøse kommentarer som går både på politikere og riksadvokater og programledere og hva som er om hvor stygg du er eller kjønnsorgan. Hvis vi skal tilbake litt der som Kåre Willoch begynte, med at vi må prøve å se den andre siden. Vi må prøve å vise respekt. Vi skal ha en tolerant holdning. Hvordan skal vi få slutt på det skittneste av det skittne? Og som jeg må innrømme, når det rammer meg, så blir jeg utrolig ulykkelig og har 10 sekunder hvor jeg tenker at dette virkeligheten, jeg kan aldri mer vise meg ute. Hva gjør vi med det? Jo, men det jo nettopp det som kanskje var litt uklar i sted, men det der jeg tror at teatret har en rolle da, som en av mange arenaer, men jeg tror at det grunnleggende forskjell på å sitte alene
på rommet ditt og fyre ting av gårde på den, om det I brevsform eller, eller på en datamaskin, og det å stå I et rom med andre mennesker. Altså det to forskjellige måter å uttrykke seg på, og det en helt annen forpliktelse når du får noen andres blikk på deg. Og jeg tenker at selvfølgelig så har skolene en veldig viktig oppgave I, I å trene unge mennesker I å snakke på et anstendig vis, men jeg vil jo si at etter 22. juli så ble jo jeg veldig imponert. Da hadde vi en alle unge, altså lederne for ungdomspartiene på teatret I en diskusjon som som handlet med utgangspunkt I Jeanne d'Arc og det å være villig til å dø for noe man tror på og alt dette, men da å høre måten han som var for FRP snakke med den fra Rødt eller altså det, da fikk jeg sånn det en fremtid her det går ikke til helvete. Altså de har lært seg en, en helt annen måte, mye mer nyanserte, mye mindre sort-hvitt tenkende. Og så tenker jeg jo, du jo journalist, media har jo en oppgave I hvordan man setter saker på agendaen og, og hva man velger å belyse. Mm. Ja, jeg ikke I den rollen lenger. Ja. Jeg hadde bare lyst til å legge til rundt det mørke nettet at en bekymring som vi har, det at folk som tidligere nok opplevde å være veldig alene med en eller annen form for perversitet, de nå to tastetrykk unna et helt kollegium, og som alminneliggjør ting som vi ikke liker å tenke på alminneliggjøres. Altså de finner hverandre, på en bekymringsfull måte. Og jeg tror at dette må vi da få satt et helt annet søkelys på. Vi har noen saker, men her det veldig mye å ta. Jeg tror ikke vi kan la dette utvikle seg og bare si det det mørke nettet, det Nei. Angår oss ikke. Det angår absolutt oss alle, faktisk. Ja, ja. Vi nærmer oss en avrunding. Jeg har bare lyst til å... konklusjonen jo I og for seg grei, for det går ikke til helvete. Det gjør ikke det. Men jeg har lyst til å spørre deg, Kåre. Hva det som gjør at vi ikke går... til helvete. Hva lyspunktene, tenker du, I samfunnet I dag? Ja, et av lyspunktene jo viljen til å diskutere tidens problemer og løsninger, slik som vi holder på med nå. De går jo rundt I de fleste demokratier, generell politisk engasjement for å oppnå gode mål. Ellers så må man være klar over at ganske mange mennesker I verden I dag lever I helvete, så verden ikke så god som den burde være. Vær klar over alle de oppgaver som det står krever løsning for at man skal unngå disse problemene for mange medmennesker. Ellers det jo bare å stå på og arbeide mot det onde og støtte det gode og vise flid og oppmerksomhet og dyrke saklighet og dyrke dem som... kan man si, vil bidra til å skape nye verdier. Ja, det et ganske vanskelig spørsmål du stiller sånn plutselig og forteller hvordan skal vi løse verdens problemer. Ja. Jeg mente ikke det. Jeg klare, men da trenger jeg 5 minutters omvendelse. Ja. Du sa noe om hva som var noe oppløftende, nemlig at vi har et samfunn som tillater denne samtale. Ja. Et poeng som en generell oppfordring, og det gjelder jo all politikk for eksempel, det nok en viss tendens til å sette egeninteressen litt for meget I høysettet. Mm. Og det en viss tendens til for eksempel I valgkamp å appellere til «Hvis du stemmer på meg, så skal jeg gi fordeler til deg». Og det bør hele velgefolket reagere mot. Mm. Og dette gjelder I Norge, og det gjelder globalt. Og også globalt så synes jeg kanskje at vi bør vise forståelse for at stater skal ikke hemmingsløst få lov til å dyrke sine interesser på andres bekostning. Og så synes jeg de rike statene og de som særlig begunstiget av skjebnen, de skal vise generøsitet for skal vi unngå at verden går det stedet du peker på, så er vi nødt
til og de som begunstiget. Hjelpe dem som ikke begunstiget, hjelpe dem som lider nød, hjelpe dem som har vanskeligheter, slik at ikke disse konsentrasjonen av elendighet fører til eksplosiv forargelse, krigsutbrudd og så videre. Jeg må jo si at hvis et øyeblikk går tilbake til mellomkrigstiden, foran den gigakatastrofen som annen verdenskrig var, hvis staten hadde vist litt større forståelse for hverandres problemer, hvis de for eksempel ikke hadde knust tysk økonomi med meningsløse tiltak i andre land, så ville allting blitt veldig meget bedre. Så dette har en viss generell global forståelse, og ikke drive nasjonalismen til ekstreme, det kan gjøre at vi unngår disse store problemene. Men det skal ikke være glemt for at det er alvorlige problemer, men vel, vel, hittil har det gått bra for Norge. Jeg pleier å si... Vær oppmerksom på det, folkens, at vår herre holder sin hånd over Norge, men han kan bli lei av det. Kan du si noe om hva som får deg til å holde optimismen oppe og tenke at det går ikke til helvete? Ikke riktig enda. Jeg tenker at det blir ikke mer helvete enn vi skaper selv. Nei, det veldig bra. Jeg en ateist. Så tenker jeg at vi fikser dette sammen. Det gjør vi. Og jeg har veldig trua på den generasjonen som kommer etter meg igjen. Når jeg ser tydelig forskjell når jeg har besøk på kontoret, på de som jeg er 29 da, de som over 30 og under 30. Pass deg litt nå, du. generelle regelen da, masse fine unntak der ute. Jeg skiller mellom det at jeg må sitte og forklare noen at klimaendringer skjer, og å ha ungdom på kontoret som krever flere tiltak. Jeg skiller mellom de som så superbegeistret for at Oslo har en varerfor med minoritetsbakgrunn, til å møte ungdom som tenker hudfarge, det betyr ingenting. Altså, det betyr ingenting. Jeg skiller mellom de som lurer på hvorfor man så radikale, og de kidsa som på kontoret mitt og sier at det går ikke fort nok. Vi har et felles ansvar. Så jeg tenker at fremtiden super bright, og at stoler vi på oss selv og det fellesskapet vi har sammen, så det mye vi kan gjøre sammen også, og vi må aldri miste trua på det. Jeg må stille deg samme spørsmål, Hanne, som bortsett fra å få restaurert nasjonalteknologien. Ja. Men det kommer til å skje, så det i boks. Nei, jeg veldig på linje med Kamsi. Jeg tenker jo det at alt det man sier og gjør, det spiller faktisk en rolle. Det betyr noe for en selv og de rundt den. Og så lenge at man tror at et menneske betyr noe, et menneske har en verdi og kan bidra til å skape forskjeller, så tror jeg at det skal gå veldig, veldig bra. Og jeg tenker jo at det usedvanlig viktig å bruke stemmeretten sin og faktisk på en måte benytte seg av de anledningene man har til å påvirke. Og så tror jeg også det ikke går til helvete, men et helt annet sted. Er ikke det verdt en applaus heller da? Man skulle nesten tro at du visste hva jeg hadde planlagt som avrunding nå. Det kan du ikke ha visst, men det du gjorde var å snakke om individet og at enkelte mennesker betyr noe. Så jeg hadde tenkt å avrunde med å utfordre Riksadvokaten til å lese et dikt som jeg vet du glad i, fordi du har sendt det til meg. Trenger du papir, så har jeg det her. Ja, jeg har det. Og du har det selv, da. Ja. Altid forberedt. Jeg synes på en måte det oppsummerer litt av det vi har snakket om i dag. Og Kolbein Falkeid en dikter jeg ofte finner trøst hos når ting vanskelig. Han har jo selv kjent adskillig på livet, og hans korttogde innholdsrike setninger, de alltid til ettertanke. Og i diktsamlingen Vagabonering så har han et dikt som jeg har brukt noen ganger, og det heter Privat huskeregel, og det lyder slik.
Du skal ikke klistre fine øyeblikk opp på veggene i tankene og forgylle dem med lengselen din. Du skal kjøre spettet hardt innunder arrete hverdager og vippe dem opp, en etter en. Det derfor livet har deg på mannskapslisten. Tusen takk. Tusen takk til alle dere. Takk til dere, og jeg tror at alle dere nå kan gå hjem og vite at i natt kommer dere til å sove godt. Dere kommer ikke til å lure på i morgen om det går til helvete. Takk for oss.